På Norges idrettshøyskole har vi gjennomført flere prosjekter hvor vi har sett blant annet på hvor viktig det er å få i seg ulike typer proteiner for å få god effekt av styrketrening. Effekt da, spesielt i forhold til å bli sterk og også å bygge muskler. Det vi har funnet i de studiene er at du trenger ikke å spise spesielle typer proteinpulver eller proteintilskudd for å få den effekten. Du får nok proteiner av god nok kvalitet hvis du klarer å få i deg nok av gode, vanlige proteinkilder fra matvarer, som fra melk og melkeprodukter, kjøtt, fisk, egg osv. Det finnes veldig mange gode proteinkilder i et vanlig norsk kosthold. I bachelor trening, helse og prestasjon så går vi i dybden på å se hvilke kostholdsfaktorer som har betydning for effekter av trening. Vi ser på hva du skal spise før trening, underveis i trening og konkurranser, og også i restitusjonsfasen etter trening. Og det vi i korte trekk formidler i det kurset er at spiser du et godt og variert kosthold, har regelmessige måltider hver dag, og du klarer å spise nok mat, så får du i deg de fleste næringsstoffer som du trenger for å få god effekt av trening.